har bronseplassen enn så lenge. Ligger der på 34 poeng. Men på plassen bak også Sandviken på samme poengsum. Arne Bjørn har også takket sine samarbeidspartnere. Til Holum. Har med seg Gudmundsdottir foran mål, Holum. Dømmes det frispark til Stavne. Samtidig som denne kampen her, så spiller altså Sandviken borte mot Adalsnes. Vi skal prøve å følge med også litt på resultatene derfra. Så ser vi Ville Bør Isa alene foran mål. Ender over målet. Utløs av Nålsund. Og et kjempefin ball gjennom til Nautnes. Og så sniker den seg like utenfor. Ny god ball opp mot Amalie Eikland. Har med seg Maria Brochmann inne foran mål. Der er også Brochmann. Den treffer pannen til Brochmann som så mange ganger før. Beholder ballen fremdeles. Fint gjort av Helene Gloppen. Amalie Eikland med en fin stikker til Brochmann, men denne gangen er det ingen der til å ta imot. Så går Thea Bjelle for et skudd, og det treffer faktisk. Nålsund får med seg Cecilie Kvamme. Nautnes vil ha ballen. Skyter inn til Ville Bø Risa. Det er ingen dum idé. Og Risa setter den sikkert ny. Kommer seg forbi Åbel der, Nautnes. Så går den ballen inn til Odden. Prøver å finne Bell Pedersen. Bell Pedersen blir tatt. Helene Gloppen som ligger der.